jobbe med noe viktig her. Dette er ikke mitt. I hvert fall. Man kan ikke ta med oss denne. Trenger du noen gang juridisk bistand, så kan jeg hjelpe deg. Ved Arthurs egne fabrikk for just som jeg kaller det. Og du får hjelp med blant annet spørsmål av offentlig rettslig og privat rettslig, og til og med militærrettslig. Her ser du så pærene godt. Ikke helt henholdet til forskrift. Å, hei. Jeg trodde jeg ble låst. Men, nå fikk vi bevist at her hos Arthur Storhaugs advokatpraksis jobber vi 24-7 for å få dine saker igjennom. Koste hva det koster vel. Det er viktig å være på den rene siden av loven. Men, for å få arbeidet gjort, får man henne skittende. Og jeg vet at mine klienter liker en renslig advokat. Derfor vasker vi alltid henne og tar godt vare på oss selv med gode produkter og rensligheter ellers. Alle har sikkert vært borte i advokater som sier ting som jeg som er advokaten her, ikke du! Øl i møte, jeg tenkte at kanskje vi kunne drikke litt. Det er jo tross alt fredag, og det er jo det gjør vel ingenting at vi drikker én øl. Om jeg er opptatt? Ja, jeg er for så vidt det. Men jeg kan ta og ringe deg opp igjen neste uke når jeg ikke er opptatt lenger. Ok, da snakkes vi. Ha det bra. Not. Hos oss er slike ting derimot uhørt. Vi setter pris på våre kunder og prøver å behandle dem på den beste måten som mulig. Derfor er vi alltid obs på å gi kunden det beste. Og hvem vet hva som er det beste for kunden? Det er kunden selv. Det er deg. Deg der hjemme. Hvorfor nøle? Ring i dag. 46 96 71 89. Det er 46 96 71 89. Du har nummeret, og du vet hvem du skal ringe. Prestige. Popularitet. Spesialitet. Gode fasiliteter. 100% garantert rikdom.